Denne meditasjonen heter Lystreet, og du kan få adgang til mer og mer energi. Du kan også tilpasse ditt indre vibrasjonsfrekvens, slik at du kan få adgang til det samspill i energifeltene rundt deg. Fordi du tar energi til enhver tid, og du frigjør energi. Så finn en behagelig stilling nå. Sitt eller ligg med ryggraden rett, i en åpen stilling, og pass på at ingenting strammer på kroppen din. Hvis du har vondt i nakken, pass på at du støtter nakkegropen din med et lite håndkle eller en pute. Og hvis du har vondt i ryggen, pass på at du støtter under knærne slik at korsryggen kommer ned i underlaget. Og nå, når du har funnet en behagelig stilling, vær oppmerksom på nesen og hvordan luften strømmer igjennom den. Hver ting og hvert vesen har et eget kraftfelt, et energifelt. Når du har fått adgang til energien med ditt livskraft, kan du bruke denne energien til healing, til manifestasjon, til kreativitet og til kjærlighet. Naturen er meget viktig i healingprosessen. I årene som kommer, vil trærne og naturen bli mer og mer viktig. Å stå ved ryggen til et tre, omfavne treet med dine armer, gjør at du får healing energi fra treet. Med trærne kan vi finne balanse, styrke og få adgang til livskraft. Så nå, med ryggraden rett, der du ligger eller sitter i en åpen stilling, for å begynne denne reisen er det viktig at du tillater deg selv å slappe helt av. Fordi når din kropp er avslappet, så blir du ledig for å utforske den indre delen av deg selv. Så pust i det tempo som er mest behagelig for deg. Og når du puster inn, tenk at du puster inn fred og ro. Og når du puster ut, tenk at du puster ut bekymringer, spenninger og frustrasjon. Og for hver gang du puster ut, betyr det automatisk at du slapper mer av og opplever en dyp og vidunderlig sted inni deg selv. Og du kan begynne å slippe tankene og la de flyte på sin vei. Bare la de flyte av gårde på sin vei. Og føl og kjenn at din kropp begynner å oppleve en varm bølge av avslappelse som begynner å bre seg igjennom hele deg. Og i det det gjør det, små, men kraftfulle, helsebringende forandringer skjer med din biokjemi akkurat nå, når din kropp slapper mer og mer av. Etter hvert som du overgir deg til den varme, behagelige bølgen som brer seg gjennom deg. Den vidunderlige bølgen av avslappelse. Og når du slapper av, ditt immunforsvaret blir styrket,
og dine tanker blir klarere. Og akkurat nå, i det du slapper av, du er bevisst og oppmerksom på alt inni og rundt deg. I det din kropp fortsetter å gi slipp, og du blir trygg, fordi du er omgitt av et vakkert, strålende sirkel av lys. Du er inni denne ballen med lys og trygghet, og du er beskyttet og vel. Forestill deg, og hvis du ikke er visuell, få en fornemmelse av et vakkert, sterkt, stort tre som står midt i en vakker åker med gress og blomster og sommerfugler. Og forestill deg dette treet, dette vakre treet, og få en fornemmelse av dette treet. Og du beveger deg mot dette treet, og i det du gjør det, kan du føle og fornemme energien som stråler fra dypt inni dette treet. Og i det du justerer ditt indre syn, blir du oppmerksom på energibølger som stråler fra dette vakre treet. Selvlysende lys fra trestammen og fra grenene. Hvert blad stråler i dets eget lys. Og ettersom dine indre sanser vokser, begynner du å bli oppmerksom på en indre lyd. En rolig, fin, sterk vibrasjon som kommer fra dette treet. Fordi hver plante, hvert dyr og hver sten har sin egen vibrasjon, sin egen harmoni, sin egen sang. Og du hører nå sangen fra dette treet. Og fra hver del av treet. Hvert blad har sin egen lyd. Og i det du øker din oppmerksomhet, blir du oppmerksom på alle lyder. Alle harmonier. Som betyr livskraft, vibrasjoner, energi. Du øker din oppmerksomhet enda mer, og legger merke til den pulserende energien fra bakken under deg. Sterk morenergi fra mor jord. Og nå beveg deg helt inn til treet, og sett dine hender på treet. Og i det øyeblikket dine hender berører treet, føler du livskraften fylle deg, balansere deg, sentrere og helbrede deg. Og du beveger deg enda nærmere treet og setter dine armer rundt trestammen. Sett din bryst inntil treet. Sett kroppen og benet inntil treet.
og du blir bevisst på å føle din energi smelte sammen med de stigende og synkende energifeltene fra dette treet. Og det er som om dine energier og treets energier danser elegant sammen. Stigende og synkende, som flo og fjære. Styrkende og helbredende. Og nå, rolig, du glir inn i treet, og du kan føle og fornemme din form forandres idet den tar form av dette vakre treet. Og du kan føle dine røtter bevege seg dypt ned i jorda. Og du legger merke til den kjølige styrke og den pulserende kraften som er hjerteslaget fra vår vakre planet, Mor Jord. Idet dine røtter går dypere og dypere ned i jorda. Og det betyr at du er i kontakt med jorda. Og du er sterk. Du er frisk. Og du kan føle livskraften, livets pulserende energi fra jorda bølge opp gjennom dine røtter. Og du kan føle denne energien bevege seg opp over i stammen din og hele veien inn i grenene dine. Og føl og vær oppmerksom på deg selv når du rekker oppover mot himmelen, og du kan kjenne varmen fra solen på bladene dine idet du tar inn dens livsgivende energien. Og kraften fra jorda bølger seg oppover for å møte kraften fra himmelen. Og energien og kraften fra himmelen møter energien fra mor jord. Og det betyr at du er i balanse med jordas energier og de oppløftende energiene ovenifra. Fordi akkurat nå er du i ferd med å balansere de to opponerende universalkraftene som er karakterisert ved jorda og himmelen. Det er de maskuline og de feminine som kjennetegnes som yin og yang og representerer det kalde og det varme, det aktive og det passive, mørk og lys. I realiteten så er livet ikke lineært. Livet skjer kun i sirkler. Og i din form som et tre, så har du kommet inn i treets syklus. Og bladene dine er utfoldende, og solen er varm over deg, og gressene er høye. Det er sommer. Og i det tiden beveger seg, de kjølige høstvindene begynner å blåse. Og når de gjør det, din livskraft og dine ressurser begynner rolig å flyte tilbake inn i jorda. Og sakte, en
etter en blir bladene dine rust og gylden, oransje, gult og rød, idet de faller ned i bakken på sin vei tilbake til jorda, slik at de kan gi næring til røttene av ditt vesen. Og gresset blir gult, og vindene blir kalde. Dagene blir kortere, og myk snø ligger som et teppe på jorda. Nydelig, rent, hvitt snø som maskerer lydene og fargene i renheten og stillheten av vinter. Og du står høyt og sterkt, fordi det er slik at i vinter drar du alle dine ressurser innover, fordi det er tiden for indre helbredelse, indre visdom, indre drømmer og visjoner. Og snøen begynner rolig å smelte, og etter hvert hører du en nydelig lyd fra regnskurene om våren. Og gradvis begynner du å kjenne din livskraft bevege seg opp fra jorda og hele veien ut mot tuppene på grenene dine. Og fuglene synger, og blomstene, krokus og påskeliljene presser seg frem opp fra jorda og bringer farge til det som en gang var grått. Alt mens du opplever en vidunderlig frisk og ny følelse. Og bladene dine utfolder seg i vårsolen, og tiden beveger seg frem. Gressene vokser høyere, og solen blir varmere. Dagene blir lengre. Og igjen er det sommer. Og ditt liv beveger seg i syklus, fordi du er en del av en stor, allmektig livssirkel som representeres ved død, fødsel og gjenfødsel, og tilsvarer sesongene vår, sommer, høst og vinter. Inn og ut av eksistens. Din form forandrer seg. Og inni deg får du anledning til å vokse og lære. Og bli sterkere. Og bli helbredet og hel. Og nå ta en dyp innånding, og rolig og uanstrengt. Du sklir ut av treet og er tilbake i den vakre åkeren. Og du tar noen skritt bakover og ser på ditt tre. Det vidunderlige, vakre, strålende vesenet.
som står i all sin prakt. Og nå, ta en dyp innånding i det du føler deg sterkere og sterkere. Mer og mer i balanse på alle områder. Det fysiske, det følelsesmessige, det mentale og det spirituelle. Bevege fingrene og tærne dine, bli oppmerksom på din følesans. Strekke på arm og ben. Oppmerksom på alle lydene rundt deg, og når du er klar til det, kan du åpne øynene i ditt eget tempo og bli oppmerksom på ditt synssans. Thank you.